Plutselig en ny uke, og med det også et par nye episoder av Paradise Hotel. Og med det også et par nye episoder av Paradise Hotel-podden. Veldig greit å ha deg med. Jeg heter Jonas, og med i dag Eileen. Og Johannes, say hey! Hallo! Eileen, du har jo da sjekket den på Paradise Hotel for andre gang. Kommer rett inn til bare en haug med drama hvor Simo og Cecilie klikker på hverandre, og der sitter du og prøver å jekke dem ned. Hvordan var det å komme inn til det? Nei, altså jeg var jo så full, så jeg ble litt overrasket at jeg fikk med meg at det var en krangel i det hele tatt, men det var ganske amper stemning der, ja. Ja, hva, du prøvde å avbryte dem litt også? Ja, jeg prøvde liksom å si det at, hallo, hvis det bare snakk om å sove sammen, slapp av litt, men det var ikke så godt mottatt. Er du fan av drama, eller er det liksom, du styrer litt unna det? Det er gøy å se på. Jeg skjønner, ja det er greit det, jeg er enig, jeg også skulle ønske det var mye mer krangling egentlig, for å være ærlig. Johannes, hvor var du oppe i alt det her? Vet du hva, det sykeste alt er at det har gått to episoder, eller nå tre da, den har jeg ikke sett. Men det er jo at halve episoden handler om meg, hvor jeg bare ikke har en eneste synk. Så jeg lurer på hva det egentlig har snakket om der nede. Så ja, det er ikke noe godt svar på hvor jeg var. Jeg er jo alle andre plasser enn der kameraet er påløpig. Så får vi spare. Kanskje, jeg vet ikke om de redigerer, om de bare sparer litt på godbitene til sesongen. Dette minner meg veldig om en person jeg pratet mye med i fjor, den holdningen her. Du, apropos det om at du er alle andre steder. Jeg har sett deg i badetøy, litt i bakgrunnen på en del klipp og sånne ting. Pleide du å stikke fra alle festene for å bade? Ja, du, det ble en del bading. Det ble et par triks her og der. Og det vises jo også på trikset at det er jo en som har trent. Ja, ikke sant. Det er derfor, ja. Det er egentlig bare for å vise deg selv fram. Ja, ja. Men det har ikke vært så mye badeklipp påløpig, så jeg håper det kommer et par triks etter hvert. For det er mye å komme der. Ja, dere har jo også sluppet unna nakenklipp, når jeg tenker meg om. Det var det jo masse i fjor. Ja, foreløpig så har gutta på kontoret backa oss der, men vi får se om det kommer mer etter hvert. Ja, det er litt av fun fact der, eller det er jo ikke så jævla fun, men det var jo at... Nå er jeg veldig spent på hva denne fun facten er. Jeg hadde jo sett før meg at de har de store sommerfuglene og sånn som de har hatt på alle sesonger tidligere, for den første sesongen var jo ikke spilt inn når vi dro dit. Siste jeg fikk beskjed om før jeg reiste til Mexico var at i år kom de til å ta bort alle fuglene. De kom til å være, han som er fuglmann, kom til å være dårligere på jobben i år. Nei, men vet du hva, der ble jeg lurt, fordi det var ingen som sa det til meg. Så første kvelden jeg sjekket inn, så bare dusjet jeg som at jeg skulle være hjemme. Jeg bare, ja, herregud, samme det liksom. Det er jo litt begrenset hva som blir visst. Alle har vel sett et par pupper før. Og så sier Johannes til meg, du, i år skal den være sparsomme på den der sommerfuglen. Jeg bare, hæ? Mener du det? Liksom, det var litt for sent. Har jeg stått der og bare ikke noe genert i det hele tatt? Så tenkte jeg, det er for sent å begynne å dusje med badetøy nå. Nå er jeg kjørt, liksom. Ja, for jeg ser at noen av... det merker man også at særlig gutta kanskje er enda mer varsomme i år enn hva de var i våres. Ok. Ja, det er fort det, altså. Men Eileen var ikke så varsom egentlig, så hun har kommet godt ifra det forløpet. Johannes, du var jo en av de første deltakerne som ble sluppet. Hvor digg var det å liksom få ut hemmeligheten sånn med en gang? Nei, altså, det var veldig greit, for at jeg hadde vært veldig sparsom med å si det til noen som helst. Jeg gikk jo plutselig under radaren i en måned der, og sa heller ingenting. Fordi om det var folk som begynte å ane litt, så hadde jeg ikke sagt det til så veldig mange andre enn to kompiser pluss familie. Så det var jo veldig greit å bare slette den rett før sommeren. Mm. Og en sommer med litt ekstra oppmerksomhet er man ikke veldig fremmed for. Og jeg ser deg å henge mye med Erik Sæter og Even Kvam om dagen. Dere er roomies, ikke sant? Ja, ja, ja. Jeg og Erik er roomies, og Even driver nå og slenger seg på her også. Han er nå... Nei, Even er også litt roomie. Han ligger på rommet mitt, og han har nok planer om å stikke med det første. Det er bare å okkupere rommet ditt. Det er greit for deg, liksom. Ja, ja. For Even er det greit. Jeg så forresten på storyen til Even at han var og jobbet med noen musikkfolk. Ikke si at han også skal slippe låt. Nei, du,
Det lurer jeg også på litt. Han var noe freestyle litt med meg I går kveld, og hvis det skal bli noe rap av det der, eller en låt for den saks skyld, så skal det bli veldig interessant. Eileen! Yes! Nå har ikke du sett den siste episoden, men det en liten sengeprat mellom Markus og... Hvem var partner? Hvem som så med Markus igjen? Nå glemte jeg det. Amalie. Amalie var det. Og der lurer de på om du hadde sex på TV sist du var med, og så sier de videre at du virka veldig åpen for det. Første fest. Ja. Hva svarer du på det? Jeg skjønner at de syns det, for det kan se veldig sånn ut, men det som med meg da at jeg veldig glad I å kysse og kline litt og sånn, men veldig kresen på det der sex-greien. Og nei, jeg hadde ikke sex sist gang jeg var med. Men ja, herregud, jeg skjønner at det kan se sånn ut. Det ser ut som jeg helt overivrig der, for å si det sånn. Og så hadde det vel ikke en trekant med Antonio I barn der, virket det som. Det var mye der. Jeg følte liksom at jeg og Antonio og Johannes, at det skulle skje noe mer da, den kvelden, men det var ganske skuffende. Han stengte barnet og gikk hjem til familien sin også. Jeg synes det var kjedelig, liksom. Altså, han bare sitter der, altså, han bidrar ikke noe særlig I forholdet da. Altså, han sitter bare der og gidder liksom ikke å... Nei, men det som skal sies der at uten at han sier noe, så føler du at du blir ganske kjent med Antonio etter hvert, uavhengig av at han sier. Og han kan faktisk navnene på samtlige som inne på hotellet til hver tid. Ja, og da følte jeg med en gang han sa navnet mitt, jeg bare, ok, nå jeg liksom. Med litt sånn spansk uttale, eller? Ja, og når jeg kom opp til barnet, han blandet en skinny bitch uten at jeg ba han om å gjøre det, og jeg bare, du kjenner meg nå, ass, nå connecter vi. Så han uttrykker seg gjennom drinker og navn, nei, ja. det det du får I det forholdet? Nei, Antonio er en spiller. Jeg håper han vinner en sesong, egentlig, for å være helt ærlig.